Det er liksom flere milliarder i hele verden, og du skal gå på den som er to ledd utifra familien, liksom. Gå noe litt lenger, da! I dag så er det mandag morgen, synes det på meg. Jeg har i hvert fall bestemt meg for at jeg skal begynne å ta tak i livet mitt. Og jeg skal sånn særlig prøve å jobbe normalt som resten av Norge. For de av dere som ikke vet det, så har jeg et fagbrev i barnehage, men YouTube har tatt så mye tid, så derfor så har jeg på en måte lagt litt på hylla. Men nå savner jeg så sykt å jobbe i barnehage, og jeg har begynt å søke litt småjobber her og der, og jeg har fått et intervju, og det blir kjempebra. Jeg gleder meg. Begynner å bli noen år siden nå, men i hvert fall, vi skal feire at jeg skal på jobbintervju ved å lese opp deres sykeste hemmeligheter. Jeg har ikke lest noen av hemmelighetene deres. Disse videoene her er ganske syke seg selv, og jeg er fremdeles litt sånn der, tror jeg på det, vet ikke helt. Men vi får se hva dere har grått fram denne gangen. Let's roll! Her er jo et prakteksempel på at mye av det dere skriver er bullshit. Jeg tok et bilde av venninnen min, og så tok en kniv og kuttet av hodet hennes. Altså, jeg skjønner jo det at man får kreativ utløp når man blir stilt et spørsmål som dette her, men ikke don't. Hele poenget med disse videoene her er at dere ikke skal ljuge, men at det er sykeste hemmeligheter, ok? Jeg skulka friidretten hele sesongen for et år siden, og mamma og pappa fant aldri ut. Friidrett er det som i skolefag, da er du jo bare dum, fordi at hvis ikke du går på det som obligatorisk, så da stryker du jo. Det er jo idiotisk. Og hvis det her er friidrett som en hobby eller en sport etter skolen, så er det jo synd på foreldrene dine som sitter og betaler for at du ikke gjør noe. Prøv å komme deg ut i jobbverden. Jobb, tjen penger, og så ser du at 1000 kroner av de pengene går til waste. Hvert år, bare kast ut av vinduet! Sånn føles det for foreldrene dine. Det er dårlig. Må kutte ut. Kutt ut! I første klasse dro jeg og venninna mi til skolegården sent og kyssa fordi vi trodde vi var lesbiske. Åh, det var litt søtt da. La oss møtes 17:45 i skolegården. Det kan hende jeg er lesbisk. Åh, sær, jeg har tenkt på det samme. La oss møtes. Jeg og venninna mi pleier å se på porno når vi er på overnatting. Det er goals, sorry vi er så dirty at oi. Hallo, det er jo ikke dirty å se på porno. Jo. Men det går bra. Altså, da jeg gikk på videregående, jeg tror det var, første videregående var det, så var det en venninne, eller en jente jeg ble god venninne med, og vi drev og så på sånn, altså helt sånn absurde greier. Og det er kjempegøy. Jeg har et crush på søskenbarnet mitt. Han er snart russ, no joke. Altså, da må jeg altså fortelle noe, for da jeg var liten, 12 år eller noe sånt nå, og jeg hadde en tremenning som jeg var kjempeforelsket i. Altså, jeg synes han var så søt, og det er sånn der, når jeg ser etter, så var det bilder av oss sammen, og da var jeg alltid sånn, og så hadde jeg en gang en hjertekjærlighet i en trang blå kjole, jeg husker det bildet så godt. Så står jeg sånn, og så ser jeg på han, og det var sånn, er det greit liksom? Jeg hadde urinveisinfeksjon, og jeg skulle hjem, og da tisset jeg meg ut mens jeg kjørte. Så nå er det en flekk der. Ja, for altså, jeg selv har jo hatt masse urinveisinfeksjoner. Jeg vet ikke om det er fordi at jeg har dårlig immunforsvar, eller om jeg sitter mye på kalde greier, eller om jeg er dårlig til å kle meg. Og kjennetegnet på en urinveisinfeksjon er at det kjennes ut som du må tisse på deg hele tiden. Så det er ganske enkelt å finne ut om det er det. Men jeg har faktisk et tips til dere som sliter med urinveisinfeksjon. Dere har kanskje hørt om det før, men tranebærjus. Det var en jeg hørte om som hadde urinveisinfeksjon, og hun drakk 1 liter tranebærjus så fort hun kunne. Altså sånn ila en dag da, typ. Og så dagen etterpå så var det helt borte, så sånn sær, tranebærjus, drikk masse tranebærjus. Skal jeg helt lese meg opp på hvorfor det funker, eller det har jeg, men det har jeg glemt bort nå. Så til dere som vet hvorfor det funker, skriv det i kommentarfeltet. Let us help this girl. Jeg sliter sykt på skolen, men mamma tror jeg er et geni. Og da lurer jeg på litt hvordan det funker. Hva slags forhold er det du har til mammaen din? Fordi jeg tenker jo at foreldre får fort vite ut om du suger på skolen eller ikke, liksom. Jeg synes det er trist også, fordi at er det noen man liksom skal ha close bond med, jeg er ikke den riktige til å si det her, så er det egentlig foreldrene dine. Og jeg bare tenker sånn, tenk så deilig det er for deg å bare vite at, ah, foreldrene mine vet at jeg suger, og de kan hjelpe meg. Blablabla. Ja, jeg vet ikke. Helt hva det var. Og jeg håper at du snakker med foreldrene dine og sier at jeg, mamma, jeg er ikke geni. I'm dumb. I'm dumb as hell. Jeg bruker å si til mamma at jeg er på overnatting med en venn, så sover jeg hos naboen. Ok, jeg er også, det er utrolig mye jeg kjenner meg igjen i disse problemene deres, men jeg har gjort det samme selv. Jeg bodde i en gate med 2 gutter. Jeg var forelsket av begge guttene. Sa til mamma at jeg var på besøk hos en venninne, og så dro jeg ned i veien, og så sov jeg hos han. Ikke sov, men jeg var hos han ene til sånn sent. Så kom jeg hjem, og så bare, mamma bare, ja, hvordan gikk det hos venninna di da? Og mamma vet veldig godt hvem gutter jeg mener, og hvilken vei jeg snakker om. Det klør i rumpa. Ja, det kan klø i min rumpa også. Hvis det klør inn i rumpa, da har du nok mark. Jeg hadde masse mark da jeg var barn, husker jeg. Men det finnes en kjapp kur for det.
tablettkur så du kvitt det. Hvis du klør liksom ut da, liksom sånn på ringen sånn, så kan det jo være at kanskje du har noen hemorrider eller at du er tørr i rassen eller noe sånt. Det nok ikke noe farlig. Her også kommer det en som litt sånn Jeg tisset opp i en kopp, og etterpå kom pappa og drakk opp helt uten å si noe. Altså, tiss har såpass sterk lukt, eller så det bare min som sterk fordi jeg dårlig til å drikke vann. Men altså, tiss, det har jo en lukt, og jeg tenker jo at når du en voksen oppgående far, liksom, så... En gang så hørte jeg venninna mi ha sex ved siden av meg, men jeg bare latet som jeg sov. Jeg har hørt samme historie fra en kompis av meg faktisk. Han gikk på en folkehøyskole, og så hadde romkameraten hans sex med en venninne, eller med kjæresten sin da. Så mens kompisen min, han lå bare sånn her inntil veggen sånn og latet som han sov. Hva skal man gjøre da? Altså, jeg tror ikke jeg hadde snudd meg bare, hei! Jeg er fremdeles våken. Can you cut it out? What to do, liksom? Men jeg tror jeg bare hadde snudd meg og sånn. Så hadde jeg begynt å strekke meg sånn. Så hadde jeg satt meg opp i senga, og så hadde jeg gått på do eller noe. Jeg ble sykt fort klein på andres vegne. Jeg fant naturfaglæreren min på en pornoside. Ja, det jo en side job da. Trenger jo... Tjener ikke så mye som naturfaglærer. Man tjener faktisk ikke så mye som lærer her til lands. Så det kan godt forstås. Kan en av timene bli litt ødelagt etter det? Det kan jeg forstå. Jeg purte onkeren min, fant ut at jeg gravid. Det var for sent å ta abort. Jeg 15 år. I don't believe you. Men samtidig dette et rop om hjelp. Burde jeg kontakte noen? Jeg screener deg, og så skriver jeg til deg etterpå. Jeg fant ut at jeg var bifil, så fant venninna mi det ut. Så nå vi ikke bestevenner lenger. Jeg savner henne. Vet du hva? Det der ingenting å savne. Det du savner å ha henne i nærheten. Men å savne en person med så dårlige verdier... Nei. Fush! Bra, du fant ut av det såpass tidlig, tenker jeg. Jeg skulle smelte sjokolade i mikron, og jeg glemte å ta ut papiret, og så begynte det å brenne. Vi har jo aldri gjort våre dumme mistakes i en mikrobølgeovn, for å si det sånn. Jeg tisset i brusen til venninna mi, og hun drakk det. Hun sa det smakte dritgodt. Ja? Jeg liker ASMR. Det gjør jeg også, og det ingen hemmelighet. Det din sykeste hemmelighet at du liker ASMR? Really? Fordi ASMR noe av det beste jeg vet, og jeg superavhengig av å sovne til ASMR på kveldene. Jeg får ikke sove om jeg ikke har på ASMR. Jeg har sagt stygge ting om bestevenninna mi bak ryggen hennes. Ok, nå skal jeg lære dere noe som jeg har gått etter. Og det at det du ikke kan si til personen rett ut, det sier du heller ikke bak ryggen deres. Det har skjedd meg også tidligere at jeg har snakket dritt om en person, og så har den personen kommet til meg, og så har ikke jeg klart å stå opp for det. Så hvis du snakker dritt om noen, sørg for at du klarer å si det rett til personen, fordi du vet hvem du kan stole på, og det kan fort spre seg det du har sagt. Jeg stjal en klubbe fra en bensinstasjon. Det vel dialekt for kjærlighet på pinne, tror jeg. For oss normale folk. Jeg selv har vært en tyv i mine yngre dager. Stjal sminke fra et kjøpesenter. Og så ble vi ferska, og så ja, det var ikke så gøy. Kom meg inn på Face-siden til en fyr og la ut at han hadde blitt organdonor. Men det jo en bra prank. Altså, dårlig prank, men bra for han, fordi at det jo fint å være organdonor. Jeg må bare ha noe å drikke, hør på stemmen min. Åh! Altså, sånn så her. Det her den dårligste jusen ever å drikke egentlig, men fy faen hvor god den er. Ready! Jeg faket en kneskade ett år for å slippe å spille håndball siden mamma ikke lot meg slutte. Shit, da man strikte foreldre. Ett år! Men hvordan kan man fake en kneskade? Altså, med mindre du må dra til legen liksom. Da tar du en kjapp x-ray og så bare, du er ikke tykk. For jeg bare tenker sånn, hvis du har en kneskade, så må du vel oftere enn en ettårskontroller, eller? Da jeg var yngre, rev jeg av hodet til en død fugl. Ja, godt han var død da. Jeg liker videoene dine veldig godt. Jo, takk for det, men hvorfor det en syk hemmelighet? Det ikke flaut å like meg, ok? I have good values, ok? I'm a good person. I'm the only one with a little bit of personality on Norwegian YouTube, ok? Jeg runker et solarium og tørker ikke opp. Jeg vet hva jeg ønsker meg til jul. Nye følgere. Fant dildoer i pappa sin nattbordskuff når jeg lette etter halspastiller. Ja, da kan du jo forvente deg en skilsmisse snart, da vil jeg tro. Jeg peller meg i nese og spiser det som 11-åring. Ja, mange som gjør det. Hørte at farfar ronka. Skjønner at det ikke så deilig, nei. Men sånn sær, jeg håper jeg blir sånn kåt bestemor. Fordi det jo ganske normalt at man mister det litt når man blir gammel, liksom. Kom igjen nå, Gertrud! Bli med nå! Jeg er kåt igjen! Ja! Løy om å være homo for å dusje med jentene i gymmen. Du jo syk i hodet ditt. Å ja, det jo en jente som har skrevet. I can see you! I can see your name! It's a girl's name! Idiot. Idiot.
Jeg tror mora mi har fått seg jentekjæreste. Hun sier det bare er en venn, men hun ligger over. Ja, da skal du være et støttende barn og vise at det er helt ok. Med mindre moren din har faren din som kjæreste nå, da er det ikke ok, for da er hun utro. Det er veldig mye puling av stebrødre her. Altså, det er ikke lov! Slutt å gå innenfor din egen sirkel! It's nasty! Gud av meg! Det er liksom flere milliarder i hele verden, og du skal gå på den som er to ledd ute fra familien, liksom. Gå nå litt lenger, da! Jeg brukte rundt 500 kroner på godteri uten lov. Å, Gud. Det er ganske mye penger også, det. Å, godt. Da jeg var liten, kastet jeg meg selv ned en trapp og skyldte på at broren min hadde slått meg. Å, dere er så syke, jeg orker ikke. Jeg blir så lett sjalu, så av og til tenker jeg på å drepe folk. Jeg synes jeg er så fin og talentfull. Jeg også blir fort sånn sjalu, men jeg kan også bli litt vennesjalu. Og da kan jeg bli litt sånn, altså ikke sånn at jeg vil drepe folk, men jeg blir litt sånn der at jeg viser ekstra godt at hey, you're not my favorite. Håper det bare er uskyldige tanker da. Jeg liker ikke katter. Det er de vesenene som er skumlest i denne verden. Skumlest? Er du seriøs? Ok, nå skal jeg godta at alle har en forskjellig mening. Men hva? Katter er de... Åh, har sagt til typen at han ikke kan se på porno på grunn av usikkerhet, men jeg gjør det selv. Hadde han... Oi, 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 hadde vært andre veien. Han hadde jo blitt dumpet på flekken når han hadde fått vite det. Mamma tror jeg går tur med hunden hver dag, men egentlig tar jeg bare på selen. Altså, er du klar over hvor mye motivasjon visse hunder trenger? Og det å late som at bikkja di går ut på tur, det synes jeg er skikkelig dårlig gjort. Det er som at du har dritlyst på do, men du får ikke lov. Du bare blir plassert utenfor døra. Det synes jeg er skikkelig dårlig gjort, ass. Men jeg håper at foreldrene dine finner ut av det. For at når en hund ikke får gått ut på do, så driter den jo i huset, liksom. Da må du heller være ærlig og si at mamma, jeg gidder ikke gå på tur. Og la foreldre sånn at de er klar over det. Fordi at det er faen meg dyremishandling å holde på sånn som du gjør, helt ærlig. Æsj, sorry, jeg blir veldig... Åh, jeg blir så sur når folk behandler dyra sine som dritt. Faen altså. Jeg spiser pelsen til katten min. Det smaker godt. Jeg har også luktet i rumpene hans. Ja, vi har jo alle våre. Vi har jo alle våre delikatesser. Ja. Det er jo ikke bra å spise hår da. Men da tenker jeg, håper ikke du river hårene av katten. For det, da kommer sinte Nelly fram igjen. Men sånn, ja, men hvis du liker å lukte på rumpen der, det er jo bare å gjøre det. Det blir litt ukomfortabel. Altså, jeg spyr bare jeg ser mitt eget hår i maten, liksom. Bare på hyttetur og tisset i senga, bare for flau til å si det til noen, så har byttet bare om på madrassen. Jeg var så forelsket i læreren min, at når vi skulle ha samtale, stirret jeg på kuken hans hele tiden. Vi alle har vel vært der, eller jeg har ikke hatt noen lærere som har vært noe sånn spesielt betatt av. Det var noen som har vært søt, liksom. Men jeg er sånn der, uansett, så har jeg sånn der, plutselig så går blikket mitt sånn... På random, om jeg synes personen er fin eller ikke. Er det litt som at gutter stirrer jentene? Fordi at, altså det blir jo automatisk at guttene stirrer litt på puppene, fordi at det er jo natur, og guttene tiltrekkes fysisk av det de ser. Men er det sånn med jenter også? Fordi at jeg altså kan ta meg selv og bare sånn, hvorfor sitter jeg og ser han nede der? Så sånn er jeg da. Jeg gifter meg med en pinne i andre klasse for å bli populær. Good for you. Vet dere hva? Jeg tar og stopper videoen der. Jeg håper at dere likte videoen. Det var veldig gøy å... spille denne sånn her video igjen. Jeg har savnet det litt. Dere er jo syke i hodet, og veldig mye av det dere skriver tar jeg også ikke med, fordi at mye er litt seriøse greier, som jeg ikke vet er sant eller ikke, og da vil ikke jeg stå og snakke om det her sånn. Men dere er kreative, uansett, og jeg setter pris på at dere er så engasjerte. Husk å trykk tommel opp på videoen hvis du likte den. Og så snakkes vi i neste video. Gjerne fortsett å komme med forslag til videoer dere har lyst til å se i kommentarfeltet. Jeg har så idétørke for tida, og jeg synes det er så vanskelig å finne energi til å gjøre kjempeavanserte videoer. Jeg har jo en serie som jeg har lyst til å starte med nå, hvor jeg Tinder-dater. Men jeg håper dere likte videoen hvis dere vil skrive en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei da!